Alexander Rybak et idol. Han har I hvert fall mange fans. En av dem bor I Skien og heter Eline. Hva skjer da? Sånn, og så sånn. Og så tror jeg den skal starte. Jeg heter Eline Soa, jeg bor I Skien, 12 år gammel, og jeg Alexander Rybak sin største fan. Years ago, when I was younger, I kinda like a girl I knew. Jeg har veldig mye plakater av han, og leser mye om han, og hører mye på han, og ser på masse bilder og sånn hele tiden. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. Ja, jeg står frem som Rybak-fan, og jeg kommer sikkert alltid til å være det, fordi jeg har likt han siden han var I Skien på delfinalen, og jeg liker han enda. Hallo? I år vant Alexander Rybak Melodi Grand Prix med sangen Fairy Tale. Alexander Igorovich Rybak 23 år og født I Hviterussland. Han flyttet til Norge da han var 4 år. Alexander prøvde seg I Idol I 2005. Det gikk ikke så bra. Vokalen din jo ikke sånn veldig sterk. Jeg synes du kommer deg helt fint gjennom. Utrolig charmerende fyr. Du morsommere enn du bra til å synge, liksom. Så stand-up-komikk med litt sang innimellom, kanskje. Det kan være å anbefale. Derimot vant han kjempesjansen året etter I 2006. Og nå, etter seieren I Melodi Grand Prix, han en av Norges største kjendiser med mange, mange fans. Ja, jeg synes han kjempekjekk ut. Det kjekkeste med han, det her øynene og håret, og øyenbryna også da. Når jeg ser på bildene på rommet, så tenker jeg selvfølgelig på han, og så at han så flink til å synge, og at han kjekk. Det siste jeg ser på de bildene som henger på veggen der av Alexander Rybak. Da blir jeg veldig glad, og da sovner jeg ganske fort når jeg vet liksom at jeg har så mange bilder av han rundt meg. And finally I'm happy, if only for a while. Jeg synes det det fineste. Det liksom litt sånn spesielt bilde, og så det jo coverbildet hans også da. Den CD-en til Alexander Rybak kjøpte jeg med en gang den ble gitt ut I våres. Og jeg utrolig glad I alle sangene hans, så jeg synes alle sangene like fine. Jeg synes jo Fela veldig fint å høre på, I hvert fall når man kan spille sånn som han. Ikke bare gjør sånn, liksom, sånn dansemusikk, han klarer å få ordentlig liksom, rocka for å si det sånn da. Jeg synes musikken hans kjempebra, fordi han skriver låtene selv. Ja, det handler jo veldig mye om kjærlighet, men det det som veldig fint med sanger. At alle skriver forskjellige sanger, og det kanskje det han har lyst til å skrive om, og det jo kjempekoselig og veldig fint å skrive om. Da du en på Google for å finne bilder og informasjon om Alexander Rybak. Jeg bruker ganske mange timer foran PC-en for å surfe om Alexander Rybak. Og på YouTube noen ganger, da hører jeg på musikken hans, eller så det på Google da, som jeg sitter og surfer om Alexander Rybak, og så det vel på nettaviser og... Ja, det legges omtrent ut nye ting hver dag. Hvis du kikker rundt, så det vel nye ting nesten hver dag. Hvor gammel han forresten? Han født 13. mai 1986, tror jeg. 13. mai... Han 18-19 år. Han har I hvert fall akkurat fått lappen.
Nei, han er mer enn 18 år, vel? Nei, 86. 86. Familien min har vel kanskje ikke så veldig stort forhold til Alexander Rybak. De har jo hørt sangen hans, men er kanskje ikke like stor fan som meg, da. Nei, jeg har ikke hørt den mer enn litt på radio. Så den går jo litt igjen inn i rommet til Eline, da, så jeg har nå hørt det noen ganger. Jeg er rett og slett drittlei sangen hans. Skulle egentlig ønske at den aldri skrev akkurat den sangen her, for den har gått meg virkelig på nervene. Jeg liker Alexander Rybak veldig godt, og ble så frem til at han skulle være med i Grand Prix, og var helt sikker på at han kom til å vinne. Hallo! Skal vi gå på rommet? Ja. På fredag skal meg og Celine og Jenny på konsert med Alexander Rybak. I'm in love with a fairy tale, even love it hurts, 'cause I don't care if I lose my mind, I'm already cursed. Jeg synes kanskje grensa går hvis du reiser på konsert med han. Hver eneste konsert han er, at du blir med liksom rundt hele Norge, liksom, hvor enn han spiller. Og når du liksom går etter han, og akkurat som du sporer etter han hele tiden, da synes jeg det blir alt for mye. Hvis han legger merke til deg da, så tror jeg at da tror jeg ikke han bare liksom tenker oi, den personen var hyggelig. Da tror jeg han tenker mer oi, hun var skummel. Ja, for han følger liksom etter meg på hver eneste konsert jeg har hatt og sånn. Har han kjæreste nå? Jeg trodde han hadde hun der svenske dama, jeg vet ikke. Nei, jeg tror ikke. Jeg tror ikke han har det akkurat nå. Nei, han hadde vel, men så ble det slutt. Ja. Det er bra det, han burde holde seg til de norske. Ja, ikke gå over til de svenske. Norske er best. Ja. Etter konserten i år, må vi i hvert fall prøve å smyge oss fram til å få autografen. Vi må finne på et eller annet sånn at vi kommer reise mulig. Ja. Hvis han skal gi autografer, da tror jeg han kan hende at vi får en klem også, da. Ja, det hadde vært morsomt. Jeg håper. Hvis jeg hadde fått tid til å sagt noe, så ville jeg kanskje sagt at han var kjempeflink til å synge, og at han var en veldig sjarmerende gutt. Jeg hadde blitt et starstruck, så jeg hadde bare sagt jeg elsker deg. Ja. Endelig er det fredag, og jentene skal snart på konsert. Handelsstevne er bare noe som skjer en gang i året, og da er det karuseller der og boder, og så masse forskjellige konserter. Nå har vi vel stått her en god stund, siden 7:30 eller noe, nå er klokka 7:30. Så det er en time eller noe. Så jeg er veldig lei av å stå og vente. Når vi får tak i noen roser som vi skal gi til Alexander Rybak når konserten er ferdig. Vi fikk tak i 4 roser. Det var en nissen, ja. Ja, en nissen da. Den var litt død, men... It's the heart and the soul and the body and the brain, driving me insane. But the wind and the land and the fire and the rain always stay the same.
Konserten er over, og nå gjelder det å prøve å få autografer. Alexander Rybak, kom hit, vær så snill! Det er for mange folk der! Sånn her, Celine! Hjelp meg. Ja, du bare press på! Alexander! Kan jeg Celine holde den rosen? Vi trengte oss fram, og så ga vi han roser, og så fikk vi autograf, og så fikk vi klem. Ja, det var en god klem. En deilig klem. Så nå er jeg veldig glad. Ja. Han lukta veldig godt også. Det er en lukt du aldri kommer til å glemme. Ja. Nei, jeg ble klemt fordi at alle skulle ha det, så til slutt fikk jeg ikke puste, så jeg måtte bare løpe ut. Ja, det var litt skuffende. Jeg hadde lyst på autograf. Jeg skal aldri vaske armene. Nei, jeg skal ta plastikk over din. Jeg tar plastikkpose. Skal de sitte flere år? Jeg mister de. Jeg angrer ikke for at jeg sto så lenge bare for å vente på den autografen. Det en time eller noe sånt i kø for å få det. Ja, men det gjør ikke noe. Ja, det var verdt det. Sånn. Jeg fikk i hvert fall tatt på skjorta hans, da er jeg fornøyd med. Du fikk akkurat bare rørt. Ja, jeg gjorde det, og det er jeg veldig glad for. Eline og Celine fikk både klem og autograf fra Alexander Rybak. Er det noe av det største man kan oppnå som fan? Kommer egentlig an på, hvis de var sånn kjempesvære fan, så var kanskje søster var å synge med han. Men det er jo stort å få autograf og klem. Hva er forskjellen på å være helt vanlig fan og være helt gæren? Jeg tror at forskjellen er nok at hvis du er vanlig fan, så er du fan og har plakater av dem og sånn. Men begynner du å bli gal, så følger du etter dem. Hvis det er Hannah Montana, går med parken hennes og løper hun sin Everybody knows what states og sier det hele tiden, da har du gått litt hos drøkken. Ja, altså, det er jo greit å gå med parken på tull, men når du begynner å hvis du begynner å liksom gjøre alt det som den kjendisen har gjort. Hvis den har reist til Afrika, så reiser du til Afrika og gjør akkurat det samme som det. Er det forskjell på guttefans og jentefans? Jeg tror at det er litt forskjell på oss, fordi vi gutta tar, hvis vi ser fanen vårt, så springer vi ikke bort og skriker, kan vi få autografen? Vi går liksom bort og hei, skjer. Nei, jeg tror ikke du ville vært sånn, være sånn helt sånn avslappet. Det er idolet ditt. Ja. Du ser idolet ditt foran deg. Jeg går jo bare, når jeg fikk du går ikke bare bort, du hadde løpt. Nei, jeg løpte ikke. Du hadde løpt. Jeg tror jenter også pleier å ha sånn der, litt mer gutteidoler, litt sånn der ungdom, nesten bokseidoler. Sånn som Zac Efron og han der fra Twilight og alle de der fyrene. Gutter er litt mer fotballkisser. Ikke alle da, det er vel noen gutter som også har, vet ikke, popartister som idoler. Hvordan tror dere det er å være et idol med mange fans? Jeg tror det er utrolig kult. Man føler seg sikkert veldig viktig for andre folk. Men problemet er at noen ganger hvis du har for mange fans, så kan det faktisk gå opp i hodet på deg, sånn at du blir helt sånn her, hallo, alle elsker meg. Sånn at du blir... Det må man passe på. Ja. Det kan være ekstremt slitsomt at folk følger etter deg. Og når du skal hjem. Når du skal hjem, liksom. Paparazzi overalt. Sitter det paparazzi på do når du skal hjem på do og sånn. Vi kan jo la et idol svare på det selv, for jeg har nemlig møtt Alexander Rybak. Hvordan er det å være et idol? Jeg vet ikke, for meg er det et helt vanlig liv da. For meg er det liksom sånn, jeg kunne ikke tenke meg å ikke være et idol. Men så tar det jo 2 år, ikke sant? Og så går det over. Men hva er det som er mest pes med å være det da? Det er ikke noe pes med å være idol, fordi å være idol betyr at folk bryr seg om det du gjør. Men å være kjendis, det er ikke akkurat alltid like gøy. Fordi hvis man for eksempel er på date med en jente,
Og så vet man ikke hvor det ender egentlig, men man vil finne det ut, og så kommer plutselig Se og Hør bare, hei, hvem er dette her for noe? Ikke sant? Det er ikke så gøy. Hvorfor tror du det er flest jenter som liker deg? Nei, jeg tror det er nok fordi jeg er gutt. Bare fordi det er gutt? Ja. Det er noe med tiltrekningskraft å gjøre, du skjønner det når du blir voksen. Hva synes du om å være så populær blant jentene da? Jeg vet ikke, hva synes du om å være så populær blant jentene? Hva er det sprøeste fansen din har gjort noen gang? Folk har skrevet en hel bok for meg. Oi. På sånn 80 sider, kanskje. Oi. Jeg har også fått en sånn magisk vest som forandrer farge av en fyr i Amerika. Hva mer? Jeg har mange jenter som sender meg bilder av hunden sin og hesten sin og alt. Det er sånn jentegreier som vi ikke forstår oss på. Men alt er jo veldig koselig, altså, som sagt. Når går det for langt, tror du, liksom, når det fansen gjør, eller? Jeg skjønner hva du mener. Nei, jeg har ennå til gode å se at det går for langt. Det er noen jenter som begynner å true meg med ting og sånn hvis jeg ikke blir sammen med dem. Men er det noen andre ting du har opplevd da? Ja, det er jo det der med for eksempel når det er folk som utgir seg for å være meg på Facebook, og når det er mange, mange titalls folk, så begynner jeg å bli litt irritert, fordi jeg synes det er litt urettferdig. Altså, jeg måtte liksom gutse litt og vinne Grand Prix og sånn da, for å få masse venner på Facebook, mens andre bare later som de er meg for å få masse venner på Facebook. Så de må man ikke stole på, altså. Det går faktisk ikke an å finne meg på Facebook. Jeg må finne deg, fordi jeg har sånn skjult profil. Så jeg finnes ikke på Facebook.